Det var sånn litt avmålt applaus her. Jeg vet ikke om det ja, men I hvert fall tusen hjertelig takk for at jeg får lov til å være her og komme og kommentere på et tema som engasjerer og som viktig. Og jeg kommer da fra Glitre Energinett. Vi et typisk nettselskap med 95 000 kunder I Buskerud-Hadeland-området. Og nå det jo ikke noe sånn veldig lang beskrivelse, doktorgradsavhandling, på hva som kommer, men det vi tolker da, ut fra det vi hører, at det NVE nå legger frem, det vil ikke være en revolusjon for hverken oss enkelte forbrukere. Hallo? Ja. Eller for næringslivet, men det legger helst til rette for at vi skal ta flere steg og kontrollerte steg I en ønsket retning. Og vi tenker at dette her handler jo om en god elektrifisering av samfunnet. Og vi tror det veldig viktig at vi nå faktisk skaper forståelser og allianser rundt den målsetningen og det målbildet. At vi faktisk setter oss sammen, snakker sammen og finner de gode løsningene. Og gjør vi det, så jeg ganske sikker på at det finnes veldig mye gode løsninger innenfor det rammeverket som NVE kommer. Men det krever nok at vi for eksempel som nettselskap mye mer oppsøkende, mye mer I dialog og mye mer løsningsorienterte og lyttende til de forskjellige kundegruppene. Så tenker jeg at I videre prosess så det viktig å holde fokus på det store bildet. For det utrolig mye detaljer I dette her, og det absolutt en fare at det detaljene og kanskje uvesentlige detaljer som får fokus og som vi dønn uenige om, og som da rett og slett hindrer det som en god utvikling for samfunnet og strømnettet. For vi tenker at det store bildet at gjennom det grønne skiftet så ønsker vi at kraftnettet skal overføre mye mer energi, det vil si levere mye mer verdi til alle mulige kunder. Og vi ønsker også samtidig, og dette sånn kinderegg nesten, at energikostnadene for folk flest når de bruker ren energi, den skal gå ned. Så både mer verdi gjennom nettet som finnes og at energikostnadene skal gå ned. Og I løpet av de neste 10-15 årene så det jo sånn at målet for strømnettet vårt at vi skal erstatte for eksempel annen infrastruktur som nå transporterer fossil energi. Og vi veldig heldige, vi en god posisjon, for vi har mye ledig kapasitet I dagens strømnett, og det smart og ikke minst bærekraftig, og vi tar I bruk det eksisterende nettet før vi bygger nytt og egentlig unødvendig nett. Greier vi å gjøre dette her, så går vi mot en energihverdag I lavutslippssamfunnet, som betydelig billigere enn I dag. Energi Norge har regnet at for en gjennomsnittsfamilie så kan vi spare 30%, 8000 kroner, I den nye energihverdagen, hvis vi gjør det på rett måte. Så her tror vi at ny nettleiestruktur vil hjelpe med å gi økonomisk insentiv for å bruke ledig kapasitet I nettet og utnytte dagens nett bedre. I tillegg så legger det også den nye strukturen, sånn som vi skjønner det, opp til å gi et veldig viktig prissignal. Det de som krever mest kapasitet fra nettet, og da påfører mest kostnader på nettet, også skal betale mest. Og vi tror det et klokt prissignal for å utvikle kraftnettet til å bli et mest mulig rasjonelt og effektivt nett, for det godt for alle. Så I stort så vi positive til det NVE forstår, eller foreslår, men vi ser også noen utfordringer dette her. De kommer med et rammeverk som gjør at det blir mange varianter av nettleie I landet. Det kan bli komplisert for kundene. Det må vi diskutere. Hvordan kan vi dra ned den type kompleksitet? Men det I hvert fall utrolig viktig å snakke om hvorfor vi gjør dette her. For det likt I alle nettområder. Og det andre at vi har faktisk en god del kunder I dag, større kunder I Glitre Energinett, som på effekttariffer. Og de må vi også ta vare på I fremtiden. Så vi må passe på at det som av modeller I dag, ikke på en måte bli sparket beina under med det som kommer fremover. Der har vi kunder som har dratt ned effekttopper, har god brukstid, og de må også premieres I det nye systemet. Så vi håper at det kommer noe nå som I tråd med det vi skjønner, og at det blir gode runder I høringsprosessene, så vi kan finne gode løsninger. Men vi tror at det på en måte en tredelt løsning når det gjelder dette her med smart elektrifisering. Vi trenger økonomiske insentiver som nettleiestrukturen. Vi trenger gode tekniske løsninger som gjør at vi bruker nettet smart, men automatisk. Og så må vi kommunisere på en forståelig måte. Hvorfor gjør vi endringer I nettleia? Og hvordan kan faktisk kunden være smart I forhold til det? Og her også det veldig viktig, og det fint at man får tid til å sette seg ned og lytte og finne løsninger sammen med forskjellige kundegrupper. Da. Og vi tror jo at den største utfordringen nå kommunikasjon.
Og da må vi holde fast til det store bildet, for det vi alle enige i, og så må vi diskutere nok til at vi finner de rette virkemidlene uten å sparke beina under enkelte grupper. Får vi til det, så tror jeg vi kan få en nok så rask, og ikke minst en ganske opplyst videre elektrifisering av samfunnet. Og gjør vi de rette tingene, så skaper vi da en ren energiverdi hver dag, basert på strøm, som blir billigere for folk flest. Og vi tror at DNVE foreslår, som vi skjønner det, et godt virkemiddel I den retningen. Yes! Ha